Kjære landsmøte, tillit og ansvar er noe alle ønsker å få. Tillit og ansvar henger tett sammen med medbestemmelse og medvirkning. Dette er faktorer som er avgjørende for gode resultat. Byråkrati og kontroll er nødvendig i mange sammenhenger, og er en forutsetning for at offentlig forvaltning skal fungere. Men når disse faktorene får regjere isolert sett, og gapet mellom administrasjon og arbeidstaker øker, oppstår heller maktkamper, posisjoneringer og inntrengende personlige realiseringer. Dette svekker det inkluderende og løsningsorienterte arbeidet. Når oss innførte Dovre-modellen, som er omtalt i bladet Sentrum, var det skoleledelse og lærerne selv som ønsket å endre en negativ utvikling. De fikk mulighet og rammer til politikerne til å utvikle sin egen arbeidsplass, og lærerne selv som ønsket å endre en negativ utvikling. De fikk mulighet og rammer til politikerne til å utvikle sin egen arbeidsplass, og elevenes mulighet for sosialt fellesskap og læring. De har oppnådd nasjonal anerkjente resultat og reiser rundt i Norge og forteller om sine resultat. Det gjør noe med bygda og skaper stolthet og eierforhold til det de har vært med å utvikle. Det er også svært viktig å ha eleven i sentrum ved videreutvikling til gode læringsmiljø, også når elevtallet går ned. Oss i Dovre er stolte av bygda vår. Oss er stolte av omgivelsene, mulighetene og ikke minst folkene som bor der. Og ser stadig at de som vokser opp her har med seg et grunnlag av verdier og opplevelser som gjør at de har et sterkt ønske om å komme hjem etter endt videre utdanning. Det videregående skoletilbudet gjenspeiler akkurat dette. Nord-Gudbrandsdal videregående skole avdeling Dombås kan fortelle om et godt arbeidsmiljø, stabile ressurser, kreativitet hos de ansatte og et stort ønske om å gjøre det best mulig for elevene. Samtidig kan de vise til gode resultat. Det er konstruert for mindre kommuner med at de er samlokalisert med ungdomsskolen og benyttet felles ressurser. De ønsket å kunne videreutvikle sitt tilbud, dyrke det særegne, få til lokale tilpasninger og struktur og være fleksible. De vil tilby noe som appellerer til flere enn bare våre egne. Men i stedet opplever de en styring preget av å ta kontroll og byråkrati. Det er en politisk rigiditet, spesielt fra fylkeskommunen ved Arbeiderpartiet. Dømmers politiske styring skaper ikke bare frustrasjon og tvil blant lærere, elever og befolkning, men nå innad i sin egen partipolitikk. Arbeiderpartiet lokalt i Dovre fronter en politikk som ikke er samkjørt med fylkeskommunen. Det er en kulturkollisjon mellom rigid politisk styring fra fylkeskommuner og en åpen tilnærming lokalt. Fylkeskommunens hovedoppgave er videregående skole. Gjør dem nok? Er det ikke samsvar mellom regional utvikling, fylkeskommunens nyere oppgaver og det å beholde distriktsskolene? Toppen må slippe opp. De som står midt i det, de som ser, erfarer og har den rette kunnskapen, må få den tilliten og ansvaret de fortjener. La dem få være med og forme sin egen arbeidsplass. De gode løsningene kommer ofte nedenifra. Og så er alle spente på valget til høsten og sammenslåingen av det nye innlandet. Jeg håper at oss greier å gi et trygt, stabilt og inspirerende skoletilbud til ungdommen. Jeg håper at den politiske styringen unngår sentralisering, fokuserer mer på mulighetene og ulikhetene ved de enkelte kommunene. Satsing på skole er den beste investeringen for fremtiden. Takk.